Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 23. Vi fortsetter på karrieremodus med Odd Grenland, eller Odds ballklubb som de heter nå. Nå har jeg en spillerchat her, en ganske god form. Jeg tykte å benke meg i kampen, jeg skal tenke på det. Rekdal, se hvor er du egentlig, ja du er på benken ja. Får se om vi kan sette deg inn. Det kan vi se på, men først har vi en pressekonferanse vi må delta på. Thanks. If we could quiet down, then we can start with the questions now. Før vi skal spille mot Bodø Glimt. Nordby er klar. Forrige møte, jeg kan slå dem. Ja, tappte vi sist, eller sist kan vi møte oss? Jeg husker ikke. Vi kan ikke gjøre samme feil. Ja, ok, da tror jeg vi tappte sist. Vi skal gjøre det beste som alltid. Ja. That's what we're gonna do, mister. Or missus. Hvordan jobber dere med moralen i laget frem mot kampen? Takk på Knudsen sitt lag anses som tøff motstander. Knudsen sitt lag, er det treneren for Bodø Glimt, eller? Stemningen er på topp. Rustet av spillet, bare ikke, men i camp. Yes. Nærmer seg slutten på denne elitseriensesongen og laget ditt har unngått med plasseringen. Kan dere gå under til siden? Ja, nå begynner sånn samme spørsmål å komme igjen. Så var vi det samme. Vi skal kjempe til siste slutt. That's what we're gonna do. Okay guys, we'll be wrapping that up now. Thanks for attending. Yeah, let's go out there and get those three points. Spiller vi borte. Skal vi se om vi setter inn Rekdal da, bytte ut gjengård kanskje, Rekdal ja, det skal vi gjøre, alright, jeg tror det ser ganske bra ut, jeg tror faktisk jeg bytter inn Johansen igjen, og så benker vi Thomas, han var ikke så veldig bra i en kamp vi spilte tidligere i dag mot Kristiansund, der gikk det ganske skjeis når han var på start elveren, så den feilen gjør vi ikke igjen. It really is the ultimate showdown. First versus second, with the season winding down, we couldn't really ask for more. It's live next on EA TV. Ja, det en intens kamp det greiene her. Hello, it's great to be with you. And no problems at all on the weather front. Bodø Glimt er på førsteplass i virkeligheten, og de har gjort det bra, de gjort det veldig bra de siste par årene. Det er liksom et lag som har kommet fra ingensteds, synes jeg. De var ikke så gode når jeg følte med på fotball i hvert fall. Jeg følte veldig mye med på fotball når Odd var Odd Grenland blant annet, og de store lagene var Rosenborg og Molde og sånt, så Brann var relativt stort også. Men ja, Brann rykket jo ned på et tidspunkt, og nå er de faktisk på andre plass i virkeligheten da. Så de har kommet seg tilbake igjen, men Odd gjorde det ganske bra tidligere. De gjorde det ganske bra. De var, om ikke de var på toppen, så var de i hvert fall 4. eller 5. plass, midt på tabellen cirka, men nå, i virkeligheten nå, så er de på nest siste plass. Så når ikke de klarer å gjøre det bra i virkeligheten, så får vi gjøre det bra med de her i stedet, og så får vi leve på det gjennom det playthrough her framfor virkeligheten. Det er selvfølgelig veldig dumt og veldig trist at de ikke er like gode lenger, da. Det er det. Men de kan fortsatt redde seg fra å rykke ned i hvert fall, for jeg vet ikke hvor lenge siden sist de, jeg kan ikke huske sist gang de ikke var i tippeligaen, eller tippeligaen, det var det de het når jeg følte med også med elitserien, men ja. Jeg kan ikke huske sist gang de ikke var i elitserien, så og det er han der også, ja. Eller Nossi, eller El Abdoloy, eller hva faen han heter. De har med seg han også, ja. Ja, det er definitivt en stor kamp det her. Det her blir ikke lett, men vi skal gjøre så godt vi kan. Er det ikke så farlig at vi holder nullen her, for det er hjemmebanekampene de snakket om, at vi måtte holde nullen. Det er et av målene vi har for sesongen.
And that is the sort of tackle he had scripted in his mind. And the keeper there to deal with it. All right. Let's do this, Bakai. Rekdal, du har fått sjansen i dag, for du sa du ville ha det. Og skuddfinte. I neste skudd, som ikke treffer mål i det hele tatt. Der burde jeg kanskje ha sentra i stedet, men jeg følte momentum hans. Nå fikk han sjansen til å starte. Da tenkte jeg, han, er det noen som burde score nå, så er det han. Men nei. Det var deilig, deilig skuddfinte da. El Abdelhoy, ja. Fader, hva gjør du her? Spilte ikke du i Galatasaray, eller hva fader er laget for noe i Tyrkia? Nå har det gått til Bodø Glimt. Ja, ja. Det er den største klubben i Norge nå, da, så... Du har ikke for så vidt trappa ned, da. Åh, jeez, for et skudd! Ja, Jarstein er på, vet du. Jarstein er med. Jævlig til... Fuck off! Fint der som var det. Så skal de så jævlig nærme før de skyter. Åja, vi fikk egentlig fordel. Jeg vet ikke hva som skjedde engang, jeg. I don't even know what happened. Åh! Ah, fuck off da! El Abdelhoy. Han er tilbake til Tyrkia. Til Galatasaray. Bredsen. Og forlegger du den sånn midt i deg? Åh, stupending! Jeg skulle til å si, det er vel midtskogen. Ja, jeg endret ikke på... Jeg ville egentlig ha Bang Kittilsen på starten her, men nå endret jeg på før kampen, og da lager ikke den endringen seg som standard. Men midtskogen skal få lov til å få en sjanse til. Grunnen til at jeg bytte han vekk sist var fordi at han var så treig. Jeg trengte liksom å ha Bangs... fart framfor Midtskogens fysiske styrke. Og det er akkurat offside, tror jeg, hvis den hadde gått imellom. Åh, Jesus! Ja, Solholm. Klarer nesten å stoppe den. Åh, shit. Det er matcha eller knapper, så da var jeg redd for at jeg sentra ballen i mål, for jeg matcha X. Og det ble... Nesten et kjærmål, tror jeg. Jesus Christ, og de presser. Bare... Au! Ja, de får... Ja, men jeg ble jo taklet bakfra rett etterpå, da. Så det var jo litt... Det ble nesten hatt frispark for det. Nå. Nå, kommer det forbi der. Bra, vi stopper de. Det er bra, gutter. Veton Berisha. Så står det alltid en. Det er alltid en siste som på en måte står i veien. Ah. Let the stats show us. This has been a really even game so far. There just hasn't been enough guile or invention in the top third of the field from either team, which needs to change at some point. And he read it well defensively. Nesten pause. Rekker vi en sjanse til, ja. Ja da, Jørgensen. Kom igjen! Yes! Åh! Rett før pause. Deilig. Holy shit, det, ja, det er en, det er som kommentatorene sier, det har vært en veldig tett kamp. Deilig. Deilig mål. Filip Jørgensen skårer, han har vært en stor målskårer for vår den sesongen her, jeg skal ta oss og passe på å sjekke det. Før vi avslutter sesongen. Og sjekke hvem som har blitt toppskårer og hvordan folk har gjort det. En 0 til pause.
To be too blunt about it, Stuart, but this has been a struggle for him up front. Well, Derek, he has to impose himself on this game. He's been far too quiet so far. If they are to get back into this, he needs to make something happen and start getting some shots away. Veldig fin dag å spille fotball på, da. Ba-ba. Trenger ikke å bytte ut noen, tror jeg. Skal få lov til å spille litt til før vi tar noen bytter, i hvert fall. Russo-brødrene samarbeider, ja. Ja, det er frispark. Det er kort også, det. Frustrasjonen kommer og tar de her. Det er takling bakfra. Det er ikke pent. That was not pretty. Det synes jeg frist da skyter med solarm der. Det var så åpent. Berisha. Berisha. And scope for them to produce something exciting. Det var den siste passningen som skulle til, men selvfølgelig går den ikke gjennom. Ruben, kom deg hjem igjen. Ruben, Rud mener jeg. Espen, Espen. Hva kalte jeg en Ruben egentlig? Åh, fuck. Ja. Det er for så vidt fortjent. Det har vært en veldig tett kamp. Sørret jeg med at jeg kalte Espen for Ruben og greier, og da satte jeg meg ut av en eller annen grunn. Plutselig var det gjennom, og da var det mål. Åh, ja, det er han som har hatt gul kort fra før, ja, nå. Nesten ja, like før han ble sendt av. Ja, det er helt sikkert. That's for sure. It's with Johansson. Keeping it moving dynamically. Hadde vært ideelt å få tre poenger her framfor framfor uavgjort. Jeg håpet at det var noen der, men det var det ikke. Hvorfor fisker dere så jævlig langt oppe, gutter? Vi må hjelpe hverandre til å komme vårt opp. Liksom jeg slår ballen opp hvis dere skal være der oppe og fiske. Nei, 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 nei. Plutselig er det gjennom. Oh my god. Ja, bytte en venstrebekk mot en høyreving, da. Det var jo ikke meningen. Trying to deliver it accurately. And the danger cleared. Åh. Prøvde å stjerne den her, ass. Struggling to keep the ball. Det er bra. Midtskogen vinner i hvert fall hudduellen, da. Han er kanskje tregg, men han vinner hudduellene. Og Jørgensen er igjennom. Ah, så redder han! Great chance to make it a brace. Oh my god, ok. Jeg må gjøre litt endringer her, for jeg bytta seriøst gjengår inn der. Det var jo ikke meningen. Vi bytte han. Rektal har fått spilt litt, da. Bytte vi inn... Fader, bytte jeg ikke han Rud inn der, da? Shit. Bytte deg inn der, da. Nå skal han spille venstreving. Det ble litt bedre for Hagen, i hvert fall. Hansen, kan han spille venstreving? Nei, det blir også feil. Nesten ta noe sånt nå, da. Og så må jeg få inn Bang Kittelsen der. Vi må ha det ene mål der nå. Keeper had his say. Well, he has to get a second goal soon. He's been brilliant today. I want the three points. Åh, vi vant den, men ble for svagt. Åh, det var nesten jeg stjerte den. Og så er det frispark igjen. Traff jo ballen. Han stod i veien. Men ser du hvis jeg traff ballen? Det begynner slik at han snubler som faen over og prøver bare å kjempe for å få ballen, ja. Men Berisha, spurt på. Please! Yes! Keeperen hiver seg feil vei, og da er det mål. 2-1. Deilig. Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end. But you still have to be in the right place. Keep your composure and finish it off. And that's exactly what he did. 2-1. Very nice.
Fritjof er fornøyd, vet du. Nei, det er for tidlig å si det. Too early to say, don't jinx it. Amal Pellegrino. No degree of difficulty at all for the keeper. Oh. Takk sjansen, ass. Skyt han opp. Shit. Oh, they have it again. Over the touchline for a throw-in. Ah, shit! No, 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 dæven døtte! Et bytte bare for å... Bare for å drøye tida. Oh, shit, det er... ja. Den kampen her er tett. Nå får Thomas sjansen igjen. Ikke fuck det opp nå, please. Er det en hudduell eller et eller annet han både taper på inni her nå, så blir jeg irritert. Fløtt da, det er ikke frispark det der da! Han dett jo som et kjørt... et eller annet. Og så vidt bort inn, og så... Trøkte ikke på takleknappning, og jeg løp bare inn inn for å prøve å forstyrre og ta ballen. Det må du ta, Jarstein! Jesus! Så er det en av våre spillere som forstyrrer der igjen da. Nesten kødder det til. Fuck's sake. Careless in possession. How can they find a late leveler? Bare få den vekk. Får vi se om i tilleggstid det blir. Crossing possibilities. No, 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 så blir det åpent. Hvorfor blir det åpent der? Æsja meg. Plutselig så ble det så jævlig åpen for den. Faen, altså. Den kampen der har vært jevn, da. Men det var liksom tre stykker der, og så plutselig så steppa... Det er Thomas! Det er Thomas. Plutselig så steppa Thomas vekk fra han, og så fikk han helt... Altså, den burde Jarstein ha redda, da. På et vis. Ja, jeg vet det, Fritjof. Det er ikke... Akkurat det var ikke så greit at det skjedde nå. Siste corner nå, før det er over. Delivering it. Faen, vi taper alle udueller, og så står det ingen der. Ja. Æsj, den skulle vi hatt. Vi fucka det opp på slutten på overtid, men det var en veldig jevn kamp, så... Det er det som skjedde til slutt her, da. Fuck. Thomas, jeg skulle ikke bytte han inn, ass. Han er syndebukken i dag. Han steppa seg rett vekk fra den Bodø-Glimt-spilleren, og da fikk han så jævlig åpent rom i midten der, og da smalt han bare til i... I nettet, og da ble det mål. Fader, ass. Ja, ja. Bodø Glimt er et veldig bra lag, da. Og det var som sagt en veldig jevn kamp, så jeg var forberedt på at det faktisk kunne bli uavgjort. Alright, ja. Det var som ble banens beste. Ikke noe på vår side, faktisk. Det ble han, ja, bare fordi han skårte... Det målet på slutten. What the fuck, ok. Ja, nesten ta den siden vi tok pressekonferansen. Så får vi se hva de spør om. Just a moment of your time. Senere målet til å neppe en del av kampplanen var din... Takker om kampen. Kampen generelt var jo bra. Ja, forventer mer av forsvaret, ja. Ja, det likte jeg ikke å gjøre, men det er der vi sliter, rett og slett. Rett og problemet, gi Thomas sparken, da.
Nei, offensivt er vi gærent, ikke noe gærent med det. Det er seriøst forsvaret. Fornøyd med uavgjort. Begge lag spilte bra. Det er det som vi må ta fra det her. Thanks so much for your time. That's all the questions. Yeah. Sure thing. Takk for at du lot meg spille. Ikke klandre deg selv. Neste kamp nå har vi mot Ålesund, ja. Mulighet for omskolering av Johannes. Ja, for nå var han ferdig med... Ja, stemmer. Da er han ferdig til å bli høyrebekk. Veldig nice. Okay, vi har en god del folk innenfor. Han var keeper, han der dressmann-modellen, ja. Ok. I see. Ok, vi har en del, som sagt, på Ungdomsakademi her nå, så vi får se om vi tar... Hva vi gjør her etter hvert. Hvem er det så? Er det noe som er... Det er en som er 18, ja. Og Danielsen var 18, ja. Han kan plutselig steppe over i en annen klubb, og det vil jeg ikke. Var det han var av Venstrebekk? Ja. Vet du hva? Vi signerer han. Flytt av laget. Knudsen. Hvor der også? Ok. Og så tar vi og setter... Nå mistet vi han Venstrebekken vi hadde da, for vi har jo et B-lag. Som vi kan sette inn Jørgensen. Nei, ok. Jeg trodde det var han som gikk ut. Det var det en annen som gikk ut til... Det ble lånt ut, da. Da kan vi ta og sette han som akkurat kom inn på... han, ja. Da setter vi han på utlånslista. Så han får spille, i hvert fall. Det tenker jeg er veldig viktig. Men ok, da har vi Ålesund i neste kamp, ja. De er på 15. plass. Med 19 poeng. Og nå har vi, siden vi fikk uavgjort mot Bodø/Glimt, så har vi fortsatt 4 poengs ledelse. Det er jo for så vidt bra det, men vi kunne ha høynet det hvis vi hadde vunnet mot dem. Men det ble uavgjort. Ok, da tar vi avslutt her. Folkens, vi har 8 kamper igjen, hvis jeg ser riktig. Jeg må ta en kjapp titt på kalenderen, bare for å forsikre meg om det. 1 kamp, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8. Ja, 8 kamper igjen. Så er vi ferdig med denne karrieren og denne serien. Det blir nok ikke 2 sesonger her, for nå er jo det har vel kommet ut det der nye FC-spillet, så jeg vurderer å gå videre til det. Og så hvis det blir noe mer spilling av fotballspillet, så blir det mest sannsynlig det. Men ok, vi tar avslutter her. Tusen takk for at dere så på. Legg en likes på disse videoene hvis dere har likt å følge med på FIFA-videoene. De hjelper serien veldig, i hvert fall. Noe som hjelper kanalen veldig mye hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få litt flere folk på den kanalen her. Det har vært veldig nice. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.